Hei sånn alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny byggevideo med meg i dag. I denne videoen her så har jeg sittet litt på finn.no og sett litt på inspirasjon der. Og den inspirasjonen den fant jeg jo, og det resulterte i den byggevideoen her. Av en eller annen grunn så satt jeg i 2 timer og bygde det her, men PC-en min har bestemt seg for å bare rekorde 26 minutter. Så ja, jeg kommer uansett til å legge ut den videoen her, og så legge ut selve huset. Så kan de av dere som ønsker det, de kan laste den ned, og ja, altså, ja. De som vil laste ned, de kan også laste ned, og de som vil se et halvferdig husprosjekt, bare fortsett å se videre. Det veldig hyggelig om du vil det. Her så satt jeg og knota så innmari, fordi ting ville ikke fungere i det hele tatt. Så ja, jeg bare rage litt inni meg selv, og så funket det til slutt. Så ja, altså det som med denne boligen her er jo at det en funkisbolig. Jeg husker ikke helt hvor den var fra, men den kostet rundt 10 millioner, tror jeg det var. Og det en ganske stor og fin leilighet, altså, eller leilighet og leilighet, det jo med hus. Altså den var gigantisk, så altså, det, jeg synes det var veldig fint, egentlig, men det som med funkishus at det så rart utvendig, på en måte. Men jeg likte formen på huset, så derfor så tok jeg da inspirasjon av det. Jeg har tatt veldig mange egne forutsetninger i det bygget her, og jeg har vel egentlig bare tatt utgangspunkt i den boligen på utsiden. Så hvis du plutselig ser noen sånne rare stopp innimellom her og der, så det på grunn av at jeg måtte bare se på utsidebildene av det. Og så innvendig så har jeg da, jeg har tatt litt inspirasjon av hvordan gulvplanet så ut i annonsen, men det vel egentlig kun det. Altså det kun tatt inspirasjon. Altså de bildene fra Finn-annonsen var, det her har jeg messa med ganske mye, og finner sin egen muse. Og de bildene av det huset her, det var rett og slett min muse. Altså, det var egentlig veldig gøy å sitte og bygge det her. Det var litt utfordringer innimellom, men stort sett så var det egentlig gøy, egentlig. Jeg kommer jo som sagt til å legge ut huset her i galleriet. Og de av dere som har lyst til å se hvordan det ser ut etter at denne videoen her kutter, så må dere gjerne bare løste ned den. Altså jeg blir veldig, veldig glad egentlig når jeg ser at folk har lastet ned det jeg har lagt ut. Fordi det hender seg egentlig veldig ofte at jeg føler at jeg ikke god nok, jeg ikke flink nok. Og altså, det sånn mange av dere som tar kontakt med meg også føler det. Men også seriøst tro på meg når jeg sier det. Jeg føler det sånn ganske ofte. At jeg ikke flink nok, jeg ikke god nok. Altså, jeg føler meg som amatør til tider. Så aldri vær redd for å prøve deg. Altså, jeg har bygd mye som jeg trodde da at det var bra, men som jeg ser etter at jeg utviklet meg videre, at oi, det her kunne egentlig gjort litt annerledes der. Og det jeg også prøver å gjøre, det jo også å bare ta en pause fra byggingen, og bare kutte ut, og så ikke gjøre noe mer. Bare ta en dag eller to der du bare tenker gjennom hvordan du vil ha det. Det jo det egentlig jeg har gjort med denne her. Altså, etter at de 2 timene som jeg bygde det huset her var ferdig, så var jeg fortsatt ikke ferdig. Jeg manglet jo egentlig ganske mye, så
Jeg håper at innen denne episoden her kommer ut på tirsdag, at jeg ferdig med byggingen. Men jeg kan ikke love noen ting, så følg med, så plutselig så kommer det her ut. Jeg har jo egentlig bare sittet og lekt meg veldig mye med hvordan jeg vil gjøre ting. Og det har egentlig vært veldig morsomt, egentlig. Som det er ute her, det er jo det er ikke sånn jeg vanligvis ville gjort det, så... Altså, ha da en veranda over en garasje som i tillegg har tak over seg, fordi jeg er jo egentlig veldig mer på den med soltak og sånn. Så det har egentlig vært veldig morsomt å bygge noe litt annerledes, men samtidig som er i min byggestil. Så ja, det har egentlig vært veldig morsomt. Og så, det dere også skal huske på her da, er at selv om dere ser... Hvordan det ser ut her nå, så kan jeg bare si at den ser veldig annerledes ut når det er ferdig. Fordi jeg gjorde litt endringer etter hvert som jeg kom inn og så ting fra innsiden. Så det var ikke alt som fungerte egentlig. Og ja. Når jeg bygger for inspirasjon, så prøver jeg alltid å tenke, hvis jeg da finner noe som jeg aldri har brukt før, så prøver jeg liksom å tenke sånn, det her har jeg aldri brukt, kan jeg bruke det til noe nå, og hvordan? Så det har egentlig skapt noen morsomme kombinasjoner som jeg egentlig aldri har tenkt over, men som egentlig ble litt stilig. For eksempel så prøvde jeg med et sånn bare speil. Jeg tror ikke at jeg har lagt ut den speedbilden der, fordi det var jo såpass lite. Men uansett da, så prøvde jeg bare å leke meg litt med det speilet. Tok inn flere forskjellige speil og alt sånt der. Og det, altså, jeg hadde aldri sett det for meg, men det ble egentlig litt stilig. Så det er egentlig mitt beste tips. Bare prøv deg litt fram på hvordan du gjør ting. På den veggen her nå, så sleit jeg egentlig veldig. Og det, som dere så på de vinnene jeg tok inn der, så er jo det jeg nettopp snakket om å prøve litt nye ting. Men jeg innså når jeg kom innvendig at de vinnene der, de funket ikke. Altså nå husker jeg ikke helt hva som var problemet med de vinnene, men det så i hvert fall ikke helt bra ut. Det så litt rart ut på en måte. Så det endte i hvert fall med at jeg kutta det ut, og jeg husker ærlig talt ikke hvordan jeg gjorde det til slutt, så ja. Men i hvert fall, hvis dere har lyst til å laste meg, så gjør gjerne det. Du finner meg på galleriet under S-Cassie-YT. Og så tenkte jeg bare skulle kjapt før videoen her er ferdig, og bare minne om Snapchat-kontoen min og Facebook-siden min. Følg meg gjerne der. Du finner all informasjon under her. Jeg tror det ligger i den der automatiske bioen min. Men uansett så finner du i hvert fall under lenkesamlingen som jeg har under det banneret som jeg har på YouTube her. Så følg meg gjerne der. Der legger jeg ut viktig informasjon i forhold til hva som skjer. Og litt hva jeg gjør på fritiden min utenfor spilletider. Men da er det på vei sende, så da takker jeg for meg nå, og så ses vi igjen i morgen. Da kommer det en blogg med en giveaway, så håper jeg at du blir med der. Og så ha det bra, og ha en riktig fin dag. Ha det!